Nykokt kaffe i koppen, og sola i ansiktet. Det er ikke feil det, sånn i siste halvdel av november. Jeg skulle egentlig være hjemme da, og ja, gjøre husarbeid og dille og dalle og dra på trening og alt mulig det vanlige. Men for jeg har friperiode nå.
Så da kan jeg styre meg litt sånn på dati. Men jeg så på videoen til Atle i Natur i Fokus til morgenkaffen hjemme. Og da ble jeg rett og slett så gira å komme meg ut, for det var meldt knallvær. Og det så deilig ut for å fyre et bål og få nyte en fin utsikt og være ute i naturen. Så jeg pakket sekken og gjorde det. Og det var ikke feil i det hele tatt. Og været ble knall. Og det ville vært kjipt å kaste bort en dag som det her på andre ting, når man først kan være ute. Det har vært en fin høst, i hvert fall før den der regnperioden kom. Det har vært deilig høst til da. Det ble jo en tur opp på Sveinsbyfjellet som jeg fikk filmet, et par andre turer med barna. Utrolig deilig. Det er fin tid, altså. Og den tida her nå mellom høsten og vinteren, da, hvor bladene har falt og fargene har forsvunnet, og til snøen kommer. Den er ganske ålreit den nå, altså. Bare det er kaldt, bare det er minusgrader og frosten kommer. Og i tillegg når det er sol og fint vær, så er det helt nydelig. Frisk, fin luft. Og her nede hvor jeg bor, så er det ikke vanlig, i hvert fall ikke siste året, å få snø før ut i januar, kanskje februar også. Så det er en sånn lang periode med kulde og barfrost før snøen kommer. Men nå skal jeg la bålet brenne ut og nyte siste resten av den. Så skal jeg ta meg en kaffekopp til og sitte her og nyte dette fantastiske været. Og se ut på den fantastiske utsikten på de grønnkledde skogene som er foran meg her nå. Bukter seg bortover i landskapet så langt øyet kan se. Så skal jeg pakke sekken og gå videre før jeg turnerer til bilen og dra hjem til de pliktene jeg egentlig skulle gjøre i dag. Får ta det i kveld, da, vet du. Så håper jeg dere koser dere der hjemme, hva enn dere gjør. Og ser frem mot en herlig adventstid og desember. Tenk at det er juletid nå igjen. Jeg synes ikke det er lenge siden det var jul. Tida flyr fort, altså. Bare ta vare på tida og nyte de damene her. På vei tilbake til bilen, så tenkte jeg å gå innom en plass hvor motstandsbevegelsen Milorg tok imot et flyslipp fra England under krigen, som inneholdt våpen og ammunisjon og utstyr, som var sårt trengt for kampen mot tyskerne. Og det er lenger oppi her, oppå en stor myr, hvor de holdt på og hadde sine aktiviteter i disse skauene. Og det var en plass som var åpen, og hvor de kunne motta forsyninger og ting fra England. Så vi går og sjekker ut det da. Det er litt spennende, synes jeg. Og det er rester fra de containerne som bare sleppet der oppe. Vi går og sjekker ut.
Så utpå her også, utpå den myra, så kom det 2 fly med 25 containere og 6 pakker. Nyttårsaften, 31. desember 1944. Og de ble sleppet alt sammen ned på myra her. Og den særmeldingen som var på radiosignalene fra England var «Det synger i gresset». Det var litt som koden for at nå kommer forsyningene. Og soldatene fra Milorg gjemte seg i skogholta her. Og løp ut for å hanke inn forsyningene fra dette flyslippet. Og jeg leste at det var 28 minusgrader og flere meter med snø utpå her. Som har vært litt av en jobb for å få sikret dette utstyret. Det var litt av en jobb. Og det sies at restene av de containerne ligger øst for myra her. Nede i skauen her. Så vi går og ser på det og se om vi finner det. Her ligger en haug med sånne rester, ja. Ganske rustet, for å si det pent. Men det skulle bare mangle, siden jeg ligger her siden 1944. Utrolig. Her er det noen klammer og noen fester, og det er vel i røra da, som de slapp ned. Og her var det maskinpistoler, rifler, sprengstoff og annet utstyr som de trengte i kampen mot tyskerne. Som vi fikk levert fra våre allierte i England. Utrolig. Det er alltid litt rart å være på plasser som det her hvor det var krig og aktivitet i en helt annen tid. Men så fredelig og fint det er her nå. Jeg tenker meg hva som gikk gjennom huet på de guttene som var i Milorg og andre motstandsgrupper. Det har vært en stressfull tid, for å si det pent. Mye bekymringer. Det er godt det er rolig nå, da. Nei, da går det mot slutten da, på denne dagsturen i dag. Det er korte dager og mørket sniker seg innpå fort. Det er greit å komme seg ut av skauen før man ikke ser noe lenger. Det har vært en fin tur, altså. Topptur på andre siden av heia her, og disse minnene fra krigen på denne siden, ut på myra her og i skauen der. Fin og variert tur. Det er deilig å komme seg ut. Men jeg tenkte jeg kunne jo nevne et par andre youtubere som jeg følger og liker å se på. Og jeg kan jo linke til de kanalene i beskrivelsen under her. Det blir jo Lars og André, Trygve, Thomas, Atle, Mats. Ja, nå går det på fornavn da, men du får se kanalen, hva de heter, i linken under. Så kan du følge de folka der, og få med dere masse flotte filmer, så av turer og opplevelser fra dem. Det er masse bra å se på, altså. Og det er koselig å krype opp i sofakroken med en kaffekopp og fyr i peisen nå som det er mørketid, og slappe av med turinnhold på YouTube. Men da er det hivat for meg, så da rusler jeg tilbake til bilen og kommer meg hjemover.
Så håper jeg vi ses på neste tur. Da er det bare å si på gjensyn. Da ses vi igjen. Ha det!